Nei, men han heter jobben, tror jeg. Et varig tilrettelagt jobb for funksjonshemmede. Dette er verdens beste jobb. Det er 55 stykker som går her. Jobber her. Alle er kjempefine ledere, og alle er kjempegode arbeidskolleger. Alle har rett på en jobb å gå til. Flesteparten bare blir sittende hjemme og ser rett til veggen. Og det er jo ikke bra. Nå må jo komme seg ut og møte andre folk. Ha noe å gå til, ha noe meningsfylt å fylle hverdagen med. Jeg jobber sammen med mange gode kolleger, og så jobber jeg hjemme sammen med kjæresten min, som jobber på snekkeren. Han heter Kåre. Han er god og snill. Og så passer han på meg når vi er på tur. Jeg er faglig tillitsvalgt for Fellesforbundet. For jeg vil ha de svake sine stemmer i samfunnet. De trenger en stemme. Ja, som kan si fra om saker som de ikke får sagt fra dem selv. Jeg synes det er viktig at vi organiserer oss, for da står vi tryggere. Hvis det skjer noe på jobben, så har vi Fellesforbundet i ryggen. De som får en jobb hos oss, de blir så glad at de nesten begynner å grine. At de har fått noe meningsfylt å gå til. Noe å gjøre. Det er viktig. Selv for deg og meg og de som er oppegående, de har også en jobb å gå til. Og det er viktig at funksjonshemmede også har en jobb å gå til. At den føler at det er noen som trenger dem.